Det foregår noen slag for tida, om vekst og vern, om status quo og status futurum, om kortsiktig gevinst opp mot langsiktig gevinst. Slagene står på Frøya, på Fosen, i Repparfjorden, rundt middagsbordene, på slektstreff og splitte unge og eldre, og dele Arbeiderpartiet i to, Høyre i en tredjedel mot to tredjedeler, og Venstre i 1000 biter. Det kan man godt forstå, for enkelt er det ikke. Det var ei som skrev i lokalavisa at hun ikke skjønte problemet med gruveslam og fjorddeponi. I stedet for å dumpe det i fjorden, kunne man vel bare grave det ned. Det kan man også godt forstå at hun skrev, for vi har jo 1000 års erfaring med nedgraving, særlig av folk. Men folk graver ned for at vi skal huske dem. Andre ting graver ned for å glemme dem. Studebakeren hans bestefar, for eksempel, den lastebilen er snart glemt. For nå lever de ikke så mye lenger, alle dem som sto og så på den gangen man lagde et hold stort nok til å romme en hel lastebil. Da alt var klart, tok man ut det som kunne brukes. Det finnes fortsatt et forsett av skinn som, selv om det kunne brukes til noe, aldri kom til heder og verdighet i et kjøretøy igjen. Studebaker gikk konkurs, og setene passet ikke inn i en Scania, men såpass hadde man lært at man ikke åpnet og grov ned et rødt skinnsete i ettertid. Dessuten var det nå kommet en rettelig fin potetåker, sånn omtrent en halvmeter over taket på førerhuset. Dermed altså opp på all smørolja, girstanger og gummihjulene som vi nå prøver å glemme. Vekster i dag kortreist, økologisk, nordnorsk småpotet, som ved hjelp av nytale også kan kalles gourmetpotet. Det er et styggvakkert syn for oss som har kunnskap om det underliggende, og betrakter den potetåkeren fra et rødt skinnsete som noen har skrudd fast i en 2-toms-4 for å gjøre det stødig nok til å stå i hellinga nedom huset. Jeg var sikrere før. Klårsynt og klårtalt. Nå er alt så vanskelig. Syns nesten det er litt lettere. Vi graver ikke ned så mange lastebiler her i landet lenger. Det skjer ikke så mye annet heller. Vi har ikke åpnet en gruve på 30 år. Vi er i ferd med å ta fatt på den siste olja, og vi sikter mot full stopp for nye vindparker. Det nye nå er at vi håper at noen skal finne opp nye turbiner som lager dobbelt så mye strøm ut av det samme vattnet. Omtrent der, med noen plusser og minuser, ligger landet. Men det går bra. Bare vi graver ned kunnskapen om at det da er andre folk som må ta konsekvensen av at vi er sluttet å grave her til lands. I flere år har folk stått til knes i tungmetaller i Mariana i Brasil for å prøve å berge naturen etter at en demning brast i 2015. Det er over 200 andre sånne deponi i Brasil. Det er der det graves opp det som ser ut som framskritt hos oss. Og det er her de surrer i vakre, urørte landområder, de vindmøllene vi ikke vil sette opp hjemme, med turbiner som skaper overskudd som sendes ut av Brasil til et lite fyrsterike oppe ved Nordpolen som allerede er stappmett og søkkrikt. De er ikke så fine å se på der heller, de vindmøllene. Og selv om det ikke er vår feil at Brasil sine naturskatter er til salgs til høystbydende, så er det nå likevel et faktum at det er folket sin felles eiendom som selges ut av landet, og at det er vi som kjøper. Men heldigvis for oss, så har vi gravd denne kunnskapen ned, omtrent som bestefar sin Studebaker, og anlagt en grønn potetåker oppå som vi kaller for Amazonasfondet. Og voila, så kan vi presentere oss selv som verdens økologiske gourmetkokker som serverer rett etter rett og galt når det passes. Jeg var sikrere før. Klårsynt og klårtalt.
Synes nesten det litt lettere. Nabojenta var god til å gå i spagat da vi var små. Jeg for min del hadde en rattkjelke. Men var jeg god i spagat, så ville jeg ikke ha brukt tid på å strekke meg fra vekstfronten til vernesonen. Det er en krevende positur. Det er atskillig enklere å stå med samlet bein i samlet flokk i den ene eller den andre leiren. Eller man kan velge å stille seg midt opp i hele driten og anerkjenne industriens og vekstens logikk, samtidig som man ikke viker en tomme på at dette må det bli mer og mer slutt på. Det går faktisk an å synes at det vakreste som finnes på jord er en smelteovn med brennheit ferrosilisium, samtidig som man ønsker at hele smelteverket brant i helvete. Rent emosjonelt og intellektuelt så er dette også en krevende positur, men den rommer en virkelighet styggvakker som en nedgravd Studebaker, hvor vi erkjenner at vi er både idealister og egoister, at vi lir av endringsvegring og endringsvillighet på samme tid, at vi gret uansett om fabrikken stenges eller åpnes. Det er denne virkeligheten som må forme det nye utgangspunktet. Vi må slutte å tro at tallene skal gjøre jobben. Vi har lagt frem tall i København og Kyoto, i Paris og i Glasgow. Det er ikke dyskalkuli de lir av, de som fortsatt ikke aksepterer tallene. De lir av helt andre ting. Derfor bør vi utstyre de framtidige delegasjonene med sosiologer og antropologer, psykologer og statsvitere. Det er folk som endrer verden, ikke tall. De sier bare at vi må endre, ikke hvordan. Og da tenker jeg at den som stiller seg bærføtt midt i gjørma, eventuelt setter seg ned i et rødt skinnsete som balanserer på en 2x4, har de beste forutsetningene for å skjønne hvordan vi skal gjøre det her. Jeg var sikrere før, klårsynt og klårtalt. Nå er alt så vanskelig. Synes nesten det er